Det nye kurset heter «Suksess med norske setninger fra ord til tekst». I dette kurset får du innholdet «Jeg bruker mer enn 2 år på å lære mine grunnskoleelever». Du får mer enn 50 videoleksjoner, fordelt på bare 15 uker. Jeg har jobbet 12 år med å undervise norsk til elever med et annet morsmål, og jeg har lært hva som virker og hva som ikke virker. I dette kurset gjør vi det som virker. Mange som lærer norsk blir værende på nivå A2 og B1. Er du en av dem? Dette kurset lærer deg hvordan du løfter språket ditt til nivå B2. Du er da en selvstendig språkbruker. Du kan uttrykke synspunkter og argumenter for og imot ulike alternativer. Og du kan delta i samtaler med et så spontant og flytende språk at samtaler med personer med norsk som morsmål flyter godt og naturlig. Det supre med dette kurset er at det er fleksibelt. Det betyr at du kan lære når det passer deg best. Og du kan lære når du er mest konsentrert. Det blir som å ha en privatlærer på mobilen. I Suksess med norske setninger lærer du å skrive gode og varierte setninger. Du lærer små og store språkregler, riktig tegnsetting og hvordan du setter sammen setninger til gode tekster. Du får mer enn 50 videoleksjoner, et oppgavehefte til hver modul, det vil si til sammen 10 oppgavehefter med fasit. Du får muligheten til å levere inn 4 skriftlige innleveringer og få tilbakemelding fra lærer. Du får også tilgang til en lukket studiegruppe, og du får 1 time skriftlig veiledning hver uke. Om du har spørsmål om kurset «Suksess med norske setninger», eller når vi åpner for at du kan kjøpe kursplass til neste kursrunde, kan du stille spørsmål i kontaktskjemaet nedenfor denne videoen. Vi ses!